stå og gjøre seg klar der borte. Vi har jo spilt bekk I år på Lillestrøm. Det ser spennende å se hvilken plass hun tar på laget. Ser vi Minde komme fri? Ja, skal vi slå tilbake med en gang her da. Da kommer avslutningen, og så sitter det ni bortest I hjørnet. Og det jo nydelig gjort. Mål følger mål. Håker for før satt publikum I rumpa ned på igjen før Ingvild Isaksen gjør en kjempeløp I bakrom og køler med venstre I motsatt kryss. Ja, Minde som gjør 2-1 her. Skjærer inn foran Koster. Titter opp. Ja, ser det tydelig. Og køleren, og det faktisk beregning. Det nydelig gjort, Kristine Minde. Klasse. Ingen tvil om at hun lykkes med det hun prøver på der, Kristine Minde.